har alltid vært fascinert av superhelter. Det å redde folk har alltid likt, og jeg vet Volda trenger meg for å fungere. Jeg er Voldamann. Velkommen! Det er ikke enkelt dette her livet da, som Voldamannen. For ikke noe på dagen så jobber jeg som vaktmester. Og så er jeg på jobb da, som vaktmester, så jeg er nå på en måte en sånn superhelt der med da, føler jeg. Det er noe, det er veldig mye sånn som å gjøre sånne små ting, sånn skifte lys, pær, eller hvis stolen er ødelagt eller et eller annet. Og det er det jeg som må gjøre. Det er som å stille opp der og fikse dette for folk da. Så jeg kjenner på en måte at jeg er noen helt på jobben med da. Det er ganske godt. Jeg har alltid vært fascinert over disse superheltene da. Det er noe, de gjør noe av den samme jobben som det jeg gjør da, og det er å være ute der og kjempe for de svakeste hver eneste dag da. Jeg har noe litt sånne her ting da, som hjelper å inspirere meg da, til den jobben jeg skal gjøre. Så når jeg var liten så hadde jeg en av drakta der da. Heroes det der, betyr helt på engelsk da. Og det er jo det jeg er, en helt. På kvelden så er jeg der ute, vet du, ute i gaten og passer på da, at folk har det bra. Ok, dine gata her kan være veldig farlig. Så hvis dere skal være med meg, så må dere være veldig forsiktige hvis dere ser noen kriminelle. Hold dere bak meg og ikke gjør noe til at jeg sier. Ok, se. Dette kan være to kriminelle som er ute. Da må vi være veldig forsiktige. Hold dere bak meg, ok? Hva som foregår her? Nei, vi prater. Prater? Ja. Det er ikke sånn kriminellt på gang, eller noe mye. Nei. Det var bare to stykker som prater. Men det kunne vært kriminelle. Det er bra vi gjør det på oss. Og som en kjent filosof en gang sa da, at med store krefter, så kommer det et stort ansvar. Og det treffer meg midt i hjertet.